skjedd her i dag? Nå har den nye store gruppa til Arbeiderpartiet hatt sitt første møte. Entusiastiske, og med det valgresultatet i ryggen så blir dette veldig bra. Og her har vi da valgt parlamentarisk leder Helga Pedersen, vi har valgt nestleder Martin Kolberg og Gunn Olsen og Arild Stokkan Grande som AU-medlemmer. Og så har vi valgt Dag Terje Andersen som president og meg som visepresidentkandidat. Kan du si litt om stortingsgruppa, altså i forhold til kjønnsbalanse? Ja, det vi har gjort i dag er jo at vi har 50% i de vervene som er fordelt. I arbeidsutvalget på fire sitter det nå to kvinner og to menn. Og når det gjelder innstillingen vår til presidentskapet, så er det også slik at det er en mann og en kvinne. Og det gjenspeiler jo da også Arbeiderpartiets vedtekter. Det er slik det skal være. Hvordan er det egentlig med stortingsrepresentantene? Ja, det er nøyaktig 50-50 også mellom de kvinnelige og de mannlige representantene. Og det er jo jeg veldig stolt av. Det er jo slik det skal være. Det betyr at vi trekker kvinneprosenten i Stortinget kraftig opp, og så får vi håpe at flere partier også gjør at det til sammen blir en noe høyere prosentandel enn det var i forrige periode.